kommer en liten slutspurt på omgangen her da fra Notodden. Bakke. Lì. Dietro hanno tanta potenzialità, soprattutto di testa. Si allarga il gioco a destra per Paslak. Castro, bella palla in profondità e appoggio di testa in calcio d'angolo da Bura. Robson cerca un pallone in profondità. Torna in avanti il Borussia, bella discesa da parte di Mario Götze. Snart inn i første omgangs siste ordinære spilletid. Opp til Erlend Hustad skal parkere. To mot en, to mot en! På venstre side. Ja, det Han får tak i den. Haidari på løp. Nordens Paris, som Tromsø blir ofte kalt. Suddenly space. Another 1-2. Connection is such a well-forged one. Mount Nugbo. Kent will keep this in. Still Ryan Kent. In the end, he ran. Gyven som ikke lykkes. Vi ser da om Notodden kan komme på et sjeldent angrep her mot slutten. Bakke kommer seg. Den greide å flytte opp masse spillere da. Josh Robson roper på ballen. Får den også. Sebastian Temte Hansen, som har kommet inn i sluttminutta for Kjetil Holand Tøsse. Robson med ballen her, en av de som har fått. Så har Viking virkelig fått orden på det på hjemmebane nå. 3-0 leder de nå over Stabæk. Ser vi at det er Holand Tøsse som er inne med nummer 21 på ryggen. Mange sjanser. Målet som kom etter knappe to minutter. Og en halv sjanse senere. Her er det fin jobb gjort ute på høyre sida. Han har blitt litt ensomt der oppe for Lustad. Starten 2019 inn fra Bunkervink. Bunkervink, og så er det et veldig godt skuddforsøk fra engelskmann Joss. Kommer seg altså mye bedre oppi og ut av duellene nå enn de gjorde i første omgang. Her er det Kim Skogsrud som bærer. Godt med Notodden spillere inne foran Lysgård. Kåret til vannfeste av en lokal jury. Josh Robson med godt slått legg inn på bakre. Så faller en Olsson-stiller i boks. Det er en Hustad der inne som faller, og vi har straff. På lån da fra Lillestrøm SE.
Har kontrakt med mange av de aller fleste gutta her, Scheid. Det veldig godt gjort av Holmen. Legger fra Robson. Høyest. Men... Eller så det strømmen sikret da. Så mye det... Sondal Koffa, det siste runde. Nys der borte. Han gjør defensive blikkene sine veldig bra. Han blir slått over han, og Seidar Lysgaard våken og får den over tveileggeren. Viser seg fram her, Notodden. Trenger det. Kan ikke bare ligge bakpå hele kampen. Må også frem her.